kanalen. I dag skal vi ta opp nok et interessant tema, så jeg setter over til studio. Ja, da ønsker jeg velkommen til en ny sending her i familiekanalen. Mitt navn er Rune Fardal. For mange år siden, da vi begynte å gjennomskue hva en del i barnevernet og deres sakkyndige egentlig drev med av løgner, overgrep og falske rapporter, viste seg at det ikke var noe klageorgan som egentlig tok klager på barnevernets ansatte på alvor. Fylkesmannen beskyttet mer enn de gransket. Helsetilsynet likeså. Vi fant ut at kommunen brydde seg egentlig ikke. De beskyttet mer enn de ville ha frem sannhet og rette opp i åpenbare lovbrudd og feilvurderinger. Vi fant ganske raskt ut at systemets klageadganger var et narrespill for å la folk tro det var rettssikkerhet. Når folk klaget, var det mye arbeid å få inn klagen, og som i dag, så er straffene for de som gjorde feil bare illusoriske. Typisk kollegial veiledning, eller dette må vi ta lærdom av, eller dette tar vi til etterretning. Ingen ble straffet for åpenbar lovbrudd, og de som klagde hadde lite ressurser til å forfølge dette i rettssystemet. Det var da vi fant ut at ved å navngi disse offentlige ansatte som brøt det som var av loven, så ble det reaksjon. Først da tok systemet kritikken på alvor. La meg gi dere et eksempel her fra NRK i 2005. Ansatte i barnevernet henges ut på nettsider, trygler barneministeren om å stanse skikanen. Ansatte i barnevernet føler seg maktesløse etter å ha blitt hengt ut og skikanert på internett. Datatilsynet har ingen mulighet til å gripe inn, og nå krever LO-forbundet FO at barne- og familieministeren stanser nettsiden. Hun har opplevd det før, å bli skikanert på det groveste etter å ha jobbet med en tung og vanskelig barnevernssak. Judith Kvernes var en av flere hundre fagfolk i barnevernet som ble hengt ut på internett. I tillegg fikk hun flere ubehagelige e-post både på jobb og privat. Den skikanerende nettsiden ble lagt ned i januar, men er nå oppe og står igjen. Jeg synes ikke det er noe greit da. Jeg forstår ikke hvorfor det skal være sånn at folk skal bli hengt ut for at de gjør en jobb. Det synes jeg er ganske utrolig. For det første så henger vi ikke ut. Vi advarer mot en del fagpersoner som i kraft av sin stilling og i mangel av kunnskap lager rapporter som overhodet ikke holder mål. Listene inneholder vurderinger, navn og bilder av fagfolk som jobber opp mot barnevernssaker. Ordbruken går på at vedkommende mangler faglig kunnskap, er en løgner, er forutinntatt, bruker hersketeknikker, forfalsker bevisst resultater, er en skam for legestanden, og så videre. Vel, det er ikke alltid man bare kan føye seg etter den første og beste påstanden. Og noen ganger så må man sette ting på trykk skikkelig. Ja, det gjør jo at offentlig ansatte barnevernsarbeidere blir hindret i jobben sin, og de føler seg trua, både personlig og i forhold til egen familie. Og sånn skal det jo ikke være. Saken er anmeldt til politiet og klaget inn til datatilsynet, men det har ikke vært mulig å få stanset nettsidene. Nå går utfordringen til barne- og familieministeren, som driver valgkamp i et regntungt Bergen. Ja, vi må da se hva som kan gjøres. Først vil jeg gå gjennom personvernnemndas uttalelse. Så skal jeg ha et møte med FO så fort som bare mulig, så skal vi sammen se hvordan vi skal håndtere dette videre. Jeg har også faktisk orientert justisministeren allerede, og det er mulig at vi også må sette oss ned sammen med han og se om det finnes muligheter her. Du er spesialist på internett og ytringsfrihet, Andreas Galtung. Har familieministeren noen mulighet til å stoppe denne nettsiden? Altså, familieministeren personlig har vel ingen mulighet til å stoppe denne nettsiden. Så det må i så fall gjøres gjennom det ordinære rettsapparatet. Så du må gå til anmeldelse og rettsapparatet for å helt tatt få oppnå noe? Ja, og så må man jo se om dette her da bryter noen av de reglene man har. Og det vil jo kunne være aktuelt å vurdere nettsider som dette opp imot injurielovgivningen, straffelovens regler om privatlivets fred og så videre. Du nevnte en jurylovgivning og privatlivets fred. Er det den eneste vern, håper jeg, man har, altså rettssikkerhet man har på internett, og noen vil skrive om den?
Ja, så har man jo regler om det ulovfestede personvern, men disse er ganske vidtgående, dette her. Og så kan det jo være snakk om at dette er ledd i skikaner, som også finnes vern for i straffeloven. Men altså, problemet her er jo at dette er jo saker som ikke politiet forfølger selv. Og da må man jo selv ta initiativ, selv anlegge sak, og dette er tidkrevende og kostbart. Så i virkeligheten så kan hvem som helst gå inn på internett og skrive hva som helst om andre personer og ikke risikere å bli straffeforfulgt? Ja, i virkeligheten så er det store muligheter for det. Og det er jo gode sider ved at nå alle har den muligheten til å ytre seg på nettet, men dette her er altså da en konsekvens. Men muligheten er også til å misbruke den ytringsfriheten. Absolutt, absolutt. Og det er da noe som de fleste da, til og med disse fagarbeiderne eller fagfolk i barnevernet, må finne seg i. Nei, altså de må jo ikke finne seg i det hvis man kan konstatere brudd på noen av disse reglene. I tillegg kan også nevne reglene om retten til eget bilde. Altså som hovedregel så skal man jo ha i sitt samtykke til at bildet vises på nettet. Men da må man gå til rettsapparatet? Da må man gå til rettsapparatet, og det er beklagelig at man ikke har noen lettere ordning der. Og hadde man hatt nettnemnda, som IKT Norge tok initiativ til, så ville det vært en mulighet. Takk til deg, Andreas Galtun. Dette er nettsiden der lister over ansatte i barnevernssystemet ligger, og den ligger der i dag, selv om de ikke har blitt oppdatert på en del år. Adressen er sakkyndig.com/rank.html. Den gang ble jeg anmeldt for disse listene, og som dere hørte i innslaget, henla politiet dette som ytringsfrihet. Da gikk det videre til Justisdepartementet, og så til Datatilsynet. Men jeg anket videre til Personvernnemnda, og der vant jeg fram. Dette er fra Personvernnemndas avgjørelse i 2005, der det gjaldt nettsider som la ut navn på ansatte i barnevernet. Loven den gang sa at vi kunne legge ut slike opplysninger når det var journalistiske og opinionsdannende formål. Og Personvernnemnda kom til at sidene var opinionsdannende. Som dere ser her, så satt blant annet Gro Hillestad Thune, i tidligere dommer i EMD, i nemnda den gangen. Her ser dere Personvernnemndas vurdering i 2005, og her skriver de: etter personopplysningslovens paragraf 7 kommer loven bare i begrenset grad til anvendelse for behandling av personopplysninger for visse formål, blant annet journalistiske, herunder opinionsdannende formål. Dermed var det fullt tillatt å navngi ansatt i barnevernet når fremleggelsen bygget på opinionsdannende formål. Nettopp det vi drev med i dag, og som vi drev med den gangen, hvor vi informerer opinionen om ansatte som bryter menneskerettigheter. Som vi har sett i Samnanger-saken, blir det reaksjon når man vil rettsforfølge ansatte som bryter lov og påfører barn og familie livslange traumer. Og som dere hørte i innslaget fra NRK i 2005, ble LO-advokater satt inn mot avsløringen. Det samme vi nå ser i Samnanger-saken, der også FO sine LO-advokater kom på banen fordi Samnanger vurderer å rettsforfølge tidligere ansatte. I 2005 gjaldt det altså ansatte i barnevernet. I 2007 ble vi anmeldt fordi vi la ut navnet på fosterforeldre. Igjen var det samme møllen med politi, justisdepartement og datatilsyn før det igjen havnet i personvernnemnda. Igjen vant vi fram. I denne avgjørelsen så viste de så til avgjørelsen i 2005. I 2011 var det samme runddans, da gjaldt det beredskapshjem. Her var nettsiden av datatilsynet bedt om å fjerne opplysningene, men den avgjørelsen ble klaget inn og klagen tatt til følge i personvernnemnda. Igjen vant man fram også her, viser de til avgjørelser i 2005 og i 2007. Den eneste gangen offentlig ansatte som bryter menneskerettigheter reagerer,
er når de blir holdt personlig ansvarlige. FO og LO-advokater gikk jo typisk i spinn når Samnanger nå sa at de vil vurdere å saksøke ansatte. Og merk, det er LO-advokater, altså barnevernsansattes advokater. Fylkesmannen prøvde jo også å hindre rapporten offentliggjort, men det viste seg de ikke hadde hjemmel for. Men vi merker den samme motstanden mot offentliggjøring nå som tidlig på 2000-tallet med navnlister. Her ser dere et oppslag der FO er ute og skriker opp for sine medlemmer. Ikke for barna, men for sine medlemmer. FO bryr seg ikke om barn. De bryr seg om sine medlemmer ansatt i barnevernet. Se bare hvordan byrådet i Bergen uttaler seg. Byrådet må tenke på barnevernets beste. Og dette er holdningene de har etter å ha blitt slaktet i den ene undersøkelsen etter den andre. Hvorfor kommer reaksjonen først når de ansatte blir navngitt? Når de kan saksøkes for erstatningskrav? Jo, for da får det personlige konsekvenser. Til nå har de trodd at de kunne gjøre som de ville. Det har utviklet seg en ukultur, fordi ingen blir holdt personlig ansvarlig. Se bare på Bufdir, glassjenta-saken, ødela en familie, glassjenta ble utsatt for massive overgrep og lovbrudd. Det skulle ryddes opp, sa Bufdir-sjef Tromald. Og det samme sa fylkeslegen Arjonsen i Hordaland den gangen. Men det hadde jo ingen konsekvens for henne. Så hun og fylkeslegen i Hordaland løy alle rett opp i fjeset. I dag fremstår glassjenta nærmest psykotisk. Helsetopper i Haugesund saboterer hjelp til familien. Moren til glassjenta sliter med å få hjelp, og imens utagerer glassjenta på alle rundt seg etter å ha blitt ødelagt av ansatte i barnevernet. Proppet full av medisiner som har skadet henne. Rapporten den gang viste at 86 fagfolk brøt loven, og ikke én ble rettsforfulgt. De fleste jobber fremdeles med barn. Bufdir styrer dette. De bryr seg ikke om alle døde barn. I Stavanger på institusjonen tilhører Stendi ble en palestinsk jente høyst sannsynlig drept. Legerapporter viser at skadene hun var påført ikke samstemte med det barnevernets lege skrev i rapporten. Andre leger mener det er høy sannsynlighet for at hun ble drept. Mulig kamuflert som selvmord, men ledningen hun skulle brukt, en iPhone-ladekabel, er ikke sterk nok. Det var ingen sår etter den på hennes hals, og gardinstangen de påstår hun skal ha hengt seg i, ville falt ned med en gang av vekten av et menneske. Offentlig ansatte hadde personlig ansvaret. Saken dekkes til. Ingen må ta ansvar. Sånn kan vi ikke ha det. I Bergen viser en undersøkelse at i 9 av 10 saker så bryter ansatte loven. Hvorfor skal ikke de holdes personlig ansvarlig når de bryter loven? Helsetilsynet, som er ansvarlig for den faglige delen av barnevernet, gransket 106 saker. Den viste full slakt av barnevernet. Lovbrudd en masse. Det sitter folk og bryter loven flere ganger om dagen. Ikke én av disse holdes personlig ansvarlig. Se bare Brøyen-saken. Barneporno i 20 år, satt i barnesakkyndig kommisjon, fikk noen måneder i fengsel, fikk beholde barna sine. Ingen andre hadde fått oppleve noe sånt. Hadde gjort noe så ille. Systemet beskytter sine egne. Det får jo ikke konsekvenser. Bak disse ministerne, og nå Ropstad, sitter det byråkrater. Og det er de som egentlig styrer barnevernet. Men de er ikke ute i dagslys. De ser du ikke til daglig i media. Minister er åpenbart bare gallionsfigurer, slik vi ser Ropstad er i dag. Det sitter nettverk av folk som gjennomsyrer dette systemet. De plasserer sine folk i posisjoner og styrer fra bakrommet. Det får aldri konsekvenser for de som bryter loven.
Systemet er selvbeskyttende. Derfor er det nødvendig å navngi de uansvarlige menneskerettsforbrytere som tror de kan fortsette å ødelegge barn og familier. Systemets klageorganer fungerer ikke. Psykologforeningens etiske utvalg FAIR er en vits. De ser ikke på faglige feil. Barnesakkyndig kommisjon likeså, de verken godkjenner eller kvalitetssikrer. Så hva gjør de egentlig? Europa har forstått dette. EMD har forstått det. De er lei av den arrogansen de ser fra både regjeringsadvokat og norske politikere. Det er ikke uten grunn at nok en barnevernssak kommer opp for storkammeret. Som dere ser, er det en rød tråd fra begynnelsen av 2000-tallet, da vi for alvor begynte å gå etter de ansatte og frem til Samnanger, som nå vurderer å rettsforfølge dem. Det skjer ikke noe som helst før ansatte holdes personlig ansvarlig. Og når de gjør det, merk dere hvem som plutselig kommer opp på barrikadene for å forsvare dem. Jo, kommuneadvokater som tjener penger som gress på dette systemet. LO-advokater. Det blir ingen forandring før mange av dere der ute setter foten ned og ikke finner det i å få deres og andres familier og barn ødelagt. Navngi hver eneste ansatt som bryter loven. De har ingen rett til anonymitet. Kan de ikke følge lover og menneskerettigheter, for det finnes seg noe annet å gjøre. Vi leker ikke med barn og familiers liv lenger. Støtt familiekanalen, for vi graver opp disse sakene, og vi avslører de som bryter lover og menneskerettigheter. Da sier vi takk for nå, og så er vi snart tilbake med nye sendinger. Og jeg kan jo nevne, slik så listene ut den gang, og slik ser de ut i dag. Ha det bra.